Gutta, legg deg ut! Kom on da! Jeg kan ikke heite den med dere, det er ikke alltid bra. Er du fett, right? Ja. Ingen er nå 1-3. Enten 6 eller 12 død. Du sier da, jeg står her i 2 minutter, jeg utfordrer seg lengst med. Du sier, jeg står her i utfordrer stilling i 2 minutter, og 6 død. Du sier, heiter opp i heiten i 2 minutter. Jeg må stille ut heiten uansett. Ja. Bahama. Hva er det? Polak? Polak. Polak. Polak liker litt av hanskjent. Dagbok står det vært et truse da. Hva er det? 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 Nice. No cars. All right. Okay. Hell yeah. I'll post that, baby. I'm listening to the music inside my head. It's a comedy. It's a comedy. Ja. Bare høy, dra det inn i bilen. Det er smil på det, bare. Er du halv feit, eh? Ja da. Eller, du må stå sånn, der, stå litt ut i veien, sånn, sånn som vi gjorde i sted. Litt, vis fram tommel, da. Er det mulig? Jeg kommer på en annen butikk og handler eller etterpå. Så lå nå vi bak i Oslo. Smilte. Hun tok lur. Hun tok lur blikket. Der hun er da. Sinna Trine! Sarko 2 minutter. Hun må dive inn. Kjør til deg da, Krista. Jeg har 2 minutter. Ja. Ja, gratulerer til Olaif. Gratulerer meg, seksuelt er dine. Gratulerer, hvordan føler du deg? Jeg føler meg seksuelt rikere, og jeg skal drikke deg.
i boksen. Ta en ekstra show da. Flex, flex, flex. Nå er det en bil. Jeg skal bare... Det er to biler, det går til med to. Ja, det går med to. Og Jimmy, hva skal vi da? Han er etter rundt meg.